Kjære landsmøte, vi må ha mer av alt raskere. Hurdalsplattformen peker på at vi må stoppe den negative befolkningsutviklingen i Finnmark. Betydelig mer kraft til en rimelig pris er en forutsetning for å lykkes. Det må et krafttak til, og det haster. Vi i nord er viktig i et geopolitisk og i et nordområdeperspektiv. Helt avgjørende for å skape og dele i og fra nord er raskt tilgjengelig kraft. Vi kan ikke godta dagens situasjon der bedrifter får nei når de ber om strøm til å skape arbeidsplasser. Det står i sterk kontrast til ambisjonene for nord. Eksempelvis får oppdrettsaktører i Porsanger og Lebesby nei til strøm. I Berlevåg finnes det ikke strøm til grønn ammoniakkproduksjon. Og i Alta, der jeg er ordfører, så risikerer vi at vekst, utvikling og grønn industri skrinlegges fordi strøm er utilgjengelig. I dag stopper nødvendig næringsutvikling opp, og vi finner oss ikke i å måtte vente 10 år på ny kraft. Når vi vet der det er strøm, den har stått reservert Melkøya siden juni 2021, og den skal ikke tas i bruk for nærmere 2030. Kjære landsmøte, den strømmen må omfordeles tilbake til næringslivet, og først til Mølla-prinsippet, det må skrotes. La det ikke være noe tvil. Beskjeden fra Finnmark og Arbeiderparti er krystallklar. Melkøya må ikke elektrifiseres før det er utbygd nok kraft som ikke setter elektrifiseringen i konkurranse med øvrig næringslivsbehov for kraft. Karbonfangst og lagring må vurderes på nytt, og havvind må bygges. Det er på overtid med 420-linje til Øst-Finnmark og dobbeltspor Balsfjord-Alta-Skaidi. I fylket er det én veiprioritering som har første pri. Den må det leveres på. Det er finske grenser Alta-Hammerfest. Folk i Finnmark oppfatter det som om regjeringen prioriterer olje- og gassnæringen framfor innbyggerne. Selv om den kraften som er lovd i oljeindustrien ikke løser alt når den settes fri, så vil den skape sårt trengte arbeidsplasser i nord. Vi kan ikke vente 10 år. Er det noen i denne salen som hadde godtatt det? Nei. La dem som vil skape arbeidsplasser få den kraften de trenger nå, og kjør på i forhold til nettutbygging som gir den kraften som landet trenger. Takk.